And even among researchers who try to emphasize how similar men and women are across the world's societies, all agree it's the boys who engage in violent play. And it can't be a coincidence that the boys start out more violent in all cultures, and as adults, it's also the men who commit the disproportionate amount of violence. Pinker mener at evolusjonen har gjort at menn født med et sterkere anlegg for voldelighet, og at man finner spor av dette I menns kropp og psykologi. The fact that men have greater upper body strength, for example, the fact that men are physically larger, the fact that men die earlier, the fact that men take greater risks, do more stupid things than women, all of them are what you have in any species when there is more violent competition of male versus male than female versus female. Menns vold rammer heller ikke bare andre menn. I 2007 avslørte VG at 72 norske kvinner drept av sine menn på 7 år, særlig I forbindelse med samlivsbrudd. Hvorfor det så ofte menn som dreper kvinner og ikke omvendt? Det da sider ved mannsrollen som I noen tilfeller, også I det norske samfunnet, faktisk åpner for at det å drepe samboeren eller konen fremstår som en mulig handling. Det virkelig slik at den norske mannsrollen åpner for å drepe kvinner? Nei. Altså jeg mener at det helt feil, fordi hvis det hadde vært en mannsrolle, så vil det være mange flere som brukte vold. De fleste menn I Norge, de tar avstand fra vold, og de studiene som har blitt gjort på det, de viser at det menn godtar ikke bruk av vold. Det ikke en del av tankesystemet deres. Hvis det ikke en del av mannsrollen, hvorfor dreper norske menn da? Jeg drar til Austin, Texas for å snakke med psykologiprofessor David Buss. There's a killer on the road. Take him by the hand, make him understand. For å forstå hvorfor en mann I dag dreper en dame som forlater ham, tror professor Buss vi må se på vår evolusjonære fortid, da vi levde sammen I mindre grupper enn vi gjør I dag. Because in small group living, a wife leaving you would have caused a tremendous blow to your reputation. Okay, so what that means is that it would be a signal to all other women that you're undesirable, and it would be a signal to all other men that, you know, you can't hold on to your wives, you know, that your wives are easily poachable. And so once you develop a reputation as what I call exploitable, then others in the group will start freely exploiting you. For å sette det litt på spissen, de av våre forfedre som ikke brydde seg om sitt omdømme, fikk færre etterkommere enn de som tok vare på ryktet sitt. For en mann kunne det å drepe en kone som forlater ham I visse situasjoner gi en fordel. This act is saying, no, I'm drawing a line in the sand, I am not exploitable, and so that sends a signal to other women and to other men that they cannot exploit this individual. In ancestral environments, that reputation is absolutely critical. You lose reputation, you may never get it back. You lose status, you know, you basically, you become an evolutionary dead end. And so you transport that Stone Age mind into the modern environment, and these mechanisms get played out, even though they might not necessarily have the same benefits in the modern environment that they did in small group living of the past. Buss mener altså at menns drap på kvinner bør forstås I lys av medfødte disposisjoner. Betyr det at vi ikke kan gjøre noe med det? Some people think, hey, violence is natural, men's violence towards women is natural, so there's nothing we can do about it. Yeah, no, that's a mistake. I mean, there are lots of things that are natural that we do lots of things about, you know. I mean, it's natural that sex leads to pregnancy, but we invent birth control devices to prevent that from happening. It's natural that there are diseases in the world, but we have modern medicine that prevents that from occurring. The fact that something might be natural doesn't mean that we should condone it or allow it to occur. Buss tror tvert imot at det viktig å være klar over disse mørke sidene ved menneskets natur. My stance is that more knowledge about the evolved psychology that's driving these unwanted behaviors like violence, that is the key to
successful intervention. So attributing these things to social roles and to patriarchy and things, that doesn't get you anywhere. David Buss og Steven Pinker uenige med kriminologiprofessor Hedda Gjertsen. De legger vekt på at vold også har en medfødt komponent, og at vi ikke kan forstå vold uten å ta hensyn til biologien. Jeg inviterer derfor Gjertsen til mitt kontor og viser henne det de har sagt. Gjertsen mente jo at menn mest voldelige på grunn av oppdragelsen. Hvordan vet hun egentlig at det oppdragelse og kultur som gjør menn mer voldelige enn kvinner? Nei, det er vel et sånn hva skal du si, et sånn kulturelt inntrykk, eller et inntrykk jeg har av at det er slike forskjeller, men jeg har ikke noen ordentlig systematisk undersøkelse å vise til her. Men De sier vel at samme hvordan hvis du hadde opptatt gutter og jenter helt likt, så hadde allikevel guttene blitt mer voldelige. Ja. Er det enig eller uenig i det? Jeg synes det er veldig vanskelig å svare på, fordi at Er det sånn? helt likt. Altså oppdra helt likt og sånn. Bare tenk deg helt teoretisk, hvis du oppdro jenter og gutter helt likt, vil de da blitt like voldelige eller ikke? Altså jeg tror at det som jeg har lyst til å svare på det, altså jeg synes at mitt problem, skjønner du, det er at jeg synes ikke det er så veldig viktig spørsmål. Det er problemet mitt. Men er det ikke nyttig å vite hvordan folk er skrudd sammen for å kunne kontrollere voldsnivået? Men da er det jo noe jeg lurer på, og det er hvorfor må vi tenke biologi? Fordi det virker som om det er sånn at gutter i større grad har en disposisjon for vold, så er det nyttig å vite hva som trigger den aggresjonen og volden hos gutter, da. Ja, men det å tro at den ligger i biologien, det er jo også et standpunkt. Det er jo ikke noe du vet. Nei, det er bare en hypotese siden man ser det i alle kulturer og sånn. Ja, så hvorfor vil du ta det standpunktet da? Jeg vil ikke det. Og tenke biologi? Jeg tenker Jo, du vil det. Jeg vil det? Ja, det virker sånn. Ja, i motsetning til Hedda Gjertsen vil jeg i hvert fall ikke ta standpunkt mot biologi, for jeg tror ikke det er så lurt. Jeg mener det må være nyttig å vite om hvilke voldelige mekanismer i vår medfødte psykologi som kan dempes eller trigges av kulturen og samfunnet rundt oss. You're just flying blind if you don't have an understanding of what it is in the human head that reacts to the environment so that you can change the environment and have humans react in ways that you would want.